ting da. Is this clean enough? Tenk at du vil sitte her nå. Det er for at halvparten gikk ned på bakken, da. Ja. The Master Griller from Norway, heter jeg. Så senger jeg til Barbecue Master, så sånn er det ikke, da. Vet du at det er for dampe før det syker inn, ja? Så det kommer ikke til å ta fyr i hele tatt. Ja. No oxygen above the grill. Er det jo dagens? Det er faktisk greit å ta fyr av seg selv. Det er ikke vits om å tenke på at det er en papir. Your candy bag. Ser du noe? Er vi ikke innan her? What? Sucky matches? Burn. Dere! We got the grill! Kan ikke ta fyr og ikke gjennom. We got fire! Uga chaka! Paste on YouTube. The Masters of Barbecue. Grilling, take two! Ja. Det er fyr i klærne, for jeg sørte han og grep meg. Der ja, så tar vi dette meg. The other side is much better. This side. Men dere er faktisk den siden som lå på grillen, ja. Take it off. Take it off. Remove it.